Sånn, og den peker... Du er da seniorforsker ved CICERO, Senter for klimaforskning, er meteorolog. Utdannet meteorolog. Og ifølge nettsidene til CICERO, så er noe av det du forsker på, det er hvordan klimagassutslipp fra flytrafikk i ulike deler av verden påvirker atmosfæren og klimaet. Og det passer godt, for det du skal snakke om nå, det er hvordan reisevanene våre påvirkes, av hvilken klimaeffekt er det av reisevanene til nordmenn. Vær så god. Ja, takk. Jeg hadde egentlig en time hos frisør, men det var veldig hyggelig å være litt langhåret her og ha det foredraget her i Stanford. Og luftfart er egentlig en ganske interessant sektor å snakke om, fordi på den ene siden så er det en veldig liten sektor. Hvis man ser på norsk eller internasjonale CO2-utslipp, så er det bare en liten del. På andre siden, hvis man ser på en nordmann som flyr en del, så betyr det her veldig mye. Og innenfor forskning også, så vi kjenner den CO2-effekten veldig godt, men så er det en god del andre effekter og utslipp som gir en del, ja, som har en klimaeffekt. Og her er det ganske usikkert og en god del forskning som pågår. Så sånn sett så, ja, artig å snakke om. Så jeg skal prøve å være litt generell her i starten. Hva er det som påverker klima? Og det her kunne jeg egentlig ha sagt om alle typer former for transport, men det gjelder også for luftfart. Det at vi slipper ut drivhusgasser, og for transport så er det jo CO2 som er aller viktigast, og her har vi god kunnskap. Noe som heter ozonforløpere, blant annet NOx, som vi blant annet kjenner til her på bakkenivå, at det har en del uheldige helseeffekter. Her er det ganske mye kjemi som er inne og går. Og det som er litt spennende med luftfart er jo at utslippet skjer høyt der oppe, så den kjemien som skjer der litt der oppe kan være annerledes enn for eksempel når vi kjører en bil rundt i Oslo. Deretter så er det diverse med partikler eller aerosoler som må ha forskjellige effekter. Det kan være den direkte, for eksempel at vi ser den lastebilen øverst der med den der svarte røyken, sotpartikler, og vi alle skjønner at det her er en oppvarmende effekt, en direkte effekt. Men så er det mange forskjellige indirekte effekter, at det for eksempel påvirker skyer. Og så finnes det lysepartikler, så her kan det både være oppvarmende og nedkjølende. Og hvis man ser på sot også, så er det oppvarmende effekter og nedkjølende effekter. Og det som er spesielt for fly, og ikke for så veldig mange andre typer utslipp, er det med kondensstriper, og at det kan føre til dannelse av fjærskyer eller cirrusskyer, som vi ser i det bildet øverst til venstre der. Og den effekten her er kraftig. Hvis man skal sammenligne det med CO2, så er den nesten like kraftig, men her er det veldig usikkert og hvordan man sammenligner de effektene. For CO2 er egentlig en veldig svak klimagass, bare at den blir værende i atmosfæren så ufattelig lenge i mange hundre år, sånn at totalt sett så er det en kraftig klimagass. Mens de kondensstripene er kanskje bare i 5 timer og er ekstremt oppvarmende der og da, men så er det borte. Så hvordan sammenligner det her? Det er et sånn stort, viktig, vitenskapelig spørsmål. Og ja, sånn at det er store variasjoner, så det er på kort sikt, lang sikt, det er oppvarmende effekter, nedkjølende effekter. Stort sett utslippet fra biler fra kraftverk skjer her nede på bakken, mens for luftfart så skjer det en sånn 10 kilometer oppe i atmosfæren. Så skal jeg prøve å etter hvert svare på det med klimaeffekter av nordmenns reisevaner, men bare se litt på utslipp og hvor viktig eller uviktig er egentlig luftfart. Og her er det offisielle norske klimaregnskapet. Så transport er jo en betydelig del, så nesten ja, en tredel cirka da. Og innenfor transport så er det jo av den biten der, så er det her innenriks luftfart 1,4 millioner tonn CO2-ekvivalenter, eller noe sånt som 2,6%, altså ganske lite. Og så skal jeg vise tilsvarende for internasjonal luftfart her, sånn at det er en liten sektor,
Det her er tall fra en kollega som heter Robbie Andrews, som er veldig takknemlig at han laget den figuren. Så her er det CO2-utslipp fra blant annet den blå her. Det er vegtransport. Stor kraftig vekst. Og så kommer luftfart, aviation, den nederste her. Sånn sett så er det en knøtt liten sektor. Men selv om det ligger langt her nede, så er veksten vært stor. Så det er blant de sektorene med størst vekst. Og når vi deler opp mellom reiser mellom land, altså om vi flyr fra Norge til et utland, eller mellom Norge til Norge, fra Norge, fra USA til USA, og så videre, så er det en veldig klar forskjell her. Det har vært en vekst for begge to, men for innlands så har veksten dempet av, mens den kraftige veksten ser vi for reiser internasjonalt. Og jeg kunne vel sikkert vist tilsvarende figur for Norge, og det hadde blitt ganske likt at den store veksten skjer i utenlandsreiser. Og for Norges del så er det jo feriereiser til utlandet som har vært en viktig driver her siste året. Så grunnen til at det vekst her er jo at trafikkveksten er veldig stor. Men så er jo flyselskapet flinke, det er jo effektivitetsforbedringer, det er nye fly, klarer å fly smartere, som gjør at veksten blir dratt ned, og det forklarer sikkert hvorfor vi har en utflating her. Så da er det jo, hvordan klarer vi å effektivitetsforbedre mer enn veksten? Det er vel hemmeligheten til hvordan vi kan få til det, og det skal sikkert noen andre senere her snakke om. Nå skal jeg etter hvert prøve å svare på klimaeffekten av nordmenns reisevaner. Jeg skal bare begynne med enkeltreiser. Så en studie vi på CICERO gjorde for noen år siden, der vi kan sammenligne forskjellige reisemåter. Så at i aksen her så er det hvor stor klimaeffekt. Jeg kan bare minne om at på det, her så snakker jeg bare om CO2. Fra nå av så ser jeg på alle slags klimaeffekter. Sånn at da vil fly se verre ut. For her så står luftfart for ca. 2% av det globale utslippet. Hvis man tar med tilleggseffekter, kondensstriper, så er det snakk om en 3-4% globalt. Så her har vi med effekten av kondensstriper. Så her er hvor stor klimaeffekten er, og så kan vi dele på belegg. Altså hvis du kjører en bil og den bilen er fullstappet, så er det 4 eller 5 personer å dele den klimaeffekten på, sånn at det blir relativt bedre. Og så er det selvsagt forskjell på biler, fra en gammel, stor bensinbil som sluker drivstoff til en moderne drivstoffgjerrig liten dieselbil. Og da ser vi om det bare er en sjåfør eller flere passasjerer. Deretter så kan vi jo ta med andre typer kjøretøy, sånn at tog og buss kommer typisk under her, men de har en ganske låg belegg, eller det typiske er rundt en sånn 30-40%, sånn at de fleste seter i en buss eller tog er ofte tomme. Så der skal luftfart, der skal flyselskapet ha kredit. For de er veldig flinke til å fylle opp flyet. Så selv om det ligger veldig langt her oppe, så er det, her har vi gitt det som 70% typisk, men de flinkeste i klassen ligger vel også på 80 og enda litt høyere opp. 80% belegg. Det generelle her er jo selvsagt at fly har den største klimaeffekten her. Men hvis den for eksempel er med et stappfullt fly, så er det på omtrent på nivå som å kjøre alene i en bil. Men hvis den derimot klarer å fylle den bilen, så er vel det naturligvis langt bedre å kjøre bil, for eksempel Oslo og Trondheim, enn å ta flyet. Og denne studien er jo for noen år siden, sånn at nå vi får jo elbiler etter hvert. Flyet blir stadig mer effektive, så vil jeg vel snakke om biodrivstoff litt senere, hvordan man skal rekne på det. Så til den studien jeg gjorde, det står 2017 her, men den ble publisert i 2017, men arbeidet er gjort for noen år siden, og den er basert på
reisevaneundersøkninger fra 2009. Så sånn sett så er det litt gamle tall, det kan ha skjedd en del, men jeg vil tro at hovedkonklusjonen her står seg godt. Så fra venstre her er det antall reiser nordmenn gjør i løpet av et år. Så det er over 1200 reiser. Veldig mye. Vi går veldig mange korte turer. Vi flyr knapt. Du ser knapt den rødfargen her. Og bil er mest vanlig. Så kan vi summere opp alle de kilometerne i løpet av et år. Og da er jo bil er enda viktig. De gå- og sykkelturene betyr jo ikke så mye. Selv om det er mange, så summerer det ikke til et veldig stort tall. Men så når vi flyr, hvis vi først setter oss i et fly, så flyr vi jo veldig langt. Og det typiske, hvis vi ser på data for Norge, så er det typisk vi ser bare på norske forhold, men her også er det internasjonale flyreisende med, og at effekten av kondensstriper er med, som er også at det er grunnen til at det blir så stor del at cirka halvparten av klimaeffekten fra nordmenns reisevane kommer fra fly, og den andre halvparten, sånn grovt rekna, er fra bil. Og så kan det går an å jonglere litt med tallet. Hvordan skal man sammenligne CO2 versus kondensstriper? Over hvor lang tidshorisont? Og det vil gi litt forskjellig resultat. Ja, og så har jeg vel bare en slide til her, som bare viser det samme. Så i antall reiser i løpet av et år, hvor mange kilometer, og klimaeffektene i temperatur. Men her har vi delt opp sånn at det er de korte reisene her til venstre, så kortere enn 5 kilometer. Veldig mange av deg, cirka halvparten. Og så lengre og lengre, og lengre enn 100 kilometer. Det er vel 2 eller 3% av alle reiser som er så lange, men det er her reisemengden er. Og den røde fargen her er luftfart, samme farge som forrige. Sånn at hvis vi skal redusere klimaeffekten av reisevanene våre, så er det jo naturligvis å se på den biten her. Det er sikkert et potensiale her, for eksempel at det burde gå an å bytte fra bil til elbil eller til kollektivtransport her. Det jo vil bidra, men å ha et fokus her er veldig viktig. Ja, da stopper jeg der. Så, takk for meg. Tusen takk. Dette er veldig nyttig bakteppe for den videre diskusjonen og innledningene.